Nå skal vi sjå litt på vektorer og skalarer. En vektor har både måltall, eining og retning. 15 km mot sør er derfor et eksempel på en vektor. En skalar derimot har ikke noe retning. 23 kg kan ikke ha noe retning, og det blir kalla for en skalar. Hvis de skriver inn i inntørstingsfeltet så får jeg et punkt i grafikkfeltet med koordinatene 6,2. Skriver jeg derimot en liten bokstav, f.eks. A er lik 6,2 Så får jeg en pil som går ifra orego og ender i koordinatene 6,2. Denne pila står for en vektor, og vi bruker altså små bokstaver for å skrive inn en vektor. Vi har et eget verktøy for å tegne vektorer mellom to punkt, og det finner vi her. Hvis jeg nå klikker der, og så klikker jeg der, så ser jeg i algemerfeltet at de to vektorene er heilt like. Jeg kan teste dette med et verktøy som heiter forhold mellom to objekt, Og det finner jeg her. Forhold mellom to objekt, Hvis jeg klikker på den ene, og så på den andre, så står at vektor U og vektor A er like. Så tegner jeg en ny vektor, som går ifra det punktet der, f.eks. Så går vi tre mot venstre og én nedover. Og sammenligner jeg denne vektoren der med denne vektoren der, så finner jeg at de er parallelle. Det kan vi sjekke. Klikker på den ene, og så på den andre. Og da står det at vektor u og vektor v er lineært avhengige. Det betyr at vi kan få den ene vektoren med å ta et tall og gange med vektorkoordinatene til den andre. De to vektorene er parallelle. Og det var verktøyet vektor mellom to punkt.